kjære publikum, velkommen til Biri. Her skal det bli et digert høl, og jeg har da fått den store ære å få navnet mitt på en dramamaskin, som da skal hete Eldar. Så vidt jeg vet, så er jeg en første verdenshistorie som døyper den dramamaskinen. Det blir kanskje den aller første verdenshistorie som også gjør det, men jeg skal i hvert fall døype dramamaskinen Eldar. Og du kan vel da si at det måtte hell og lykke følge deg, både i djupe, svarte gjørmehøl til eksotiske, tempererte naturiststrender. Så lykke til og gratulerer med dagen!